Roman, en sinnssyk scoring i dag. Takk for det, takk for det. Hvordan vil du beskrive det? Nei, det var deilig når du satt inn, altså. Jeg tror jeg fikk ballen i hjørnet av 16, tok i touch, og så bare hadde jeg feeling på at det skulle rett inn i krysset. Så ble det ganske intenst her andre gang. Får vi Simen inn på slutten her som avgjør. Ja. Fortjent i dag? Ja, absolutt fortjent, egentlig. Vi hadde jo 3-1-ledelsen, og så rakner det en liten periode, men vi viser at vi kan komme tilbake igjen og score et mål til, og det var deilig at vi har den momentum vi har nå, da. Herlig. Yes, Lars. Ny trepoenger, og nok en gang er du veldig delaktig i seieren. Ja, det holdt jo nesten på å bli 3-3 her da, men vi har en superinnbytter som kommer og blir matchvinner. Det er fint. Moro for Simen. Ja, hvordan ser du kampen, Nett? Første gang så er jeg ganske jevn, egentlig. Ja, vi skårer på et ganske fint angrep, og dem har mye ball, men vi er farlige på kontringer. Og så andre gang så føler jeg at vi kommer ut og kjører rett og slett Åsane i senk, og første kvart i 20 minutter der. Og får to mål, går opp til 3-1 der, og så tar de litt gradvis over, og så plutselig så er det 3-3 der. Så, nei, mye mål og litt sånn fartsfylt og spennende, sånn det skal være. Poengene ble en i Asker, og det var fortjent, var det ikke? Absolutt, absolutt. Og nå har du virkelig funnet skåringsformen i høst også. Ja, nå er formen der, kjenner jeg. Kan fremdeles holde litt lengre enn 75, da, men ja, 75 gode minutter er greit, det, så prøv å pushe det til 80-85 neste. Herlig, får gå inn og ferdig med gita. Simen, ja. For et innhopp og for en avslutning på matchen. Hva skjedde da på slutten? Beskriv det selv. Da hedda han inn i boksen igjen, og så var det noen Åsane-spiller som hedda han tilbake til meg, og det var bare klinket til volley, da. Deilig. Deilig. Så. Kampen da? Nei, vi leder jo 3-1, så vi ligger litt bakpå og lar de presse oss, og da skårer de 2. Og så kommer jeg hjem på og tenker bare at de skal score, og så får jeg muligheten til å score. Herlig. Grattis. Takk skal du ha.